Jeg skal på tur igjen. Denne gangen skal jeg til et sted som jeg aldri har vært før, nemlig Finnemarka. Og før jeg begir meg ut i marka alene, så skal jeg innom en kar som muligens kjenner området litt bedre enn de fleste. Ambisjon da, om å greie å fiske av liksom hele marka. Jeg tror det er nesten 300 vannampere. Liten fun fact er at selv om det er 300 vannampere, så er det bare rundt 150 forskjellige vann. Okay. Så for eksempel... Ja, for jeg så noe her, du hadde den der strandtjern, den gikk... Ja, sandtjern, den går igjen. Sandtjern, ja. Kroktjern er det mange av. Så hvis du får en ordentlig kubbe oppi her, og noen spør hvor det er, så sier jeg at det er kroktjern, for det er ingen som finner ut av det. For da er det flere. Yes. Jeg tror det er 7 kroktjern. Ja, ikke sant. Bare leite. Ja, start på en av dem. Jeg tror den inngangen som du har tenkt på, når du kommer inn fra på en måte Vikersund og nordsida av marka, er den enkleste hvis man ikke har vært oppi her før. Ja. Og Finnemarka er jo svær. Den er jo rammet inn av på en måte Vikersund, Hokksund, Drammen, Lierdalen og Turefjorden i nord. Og alt dette er fin skau med masse fiskevann og sånt nå. Men naturreservatet, det finner du liksom her oppe. Og det er den skauen som bærer preg av å ha vært i fred lengst da. Ja. Det synes jeg er kult. Når du har de gamle krokete furuene og du... Ja, du slipper å få den der... Hverken hogstfelt eller plantasje som det står i rekke og rad og ser veldig tett og jævlig ut. Skauen er der. For det er mye produksjonsskog nedover her. Ja. Og det er hytter ved på en måte veldig mange av vannene og sånt nå. Så du har litt mer av den villmarksfølelsen med en gang du kommer opp i teigen her. Det er gode muligheter. Det gjøres en veldig god jobb med kultiveringen av de vannene her. Så det er fisk i alle sammen. Hvis du holder deg på en måte rundt her, så skal det mye til for at du ikke får fisk. Altså. Da er det faktisk ikke... Da er det fiskeren der noen gang. Ja. Ja, men det er som alt annet, det. Det er min feil. På Sandtjern så er den fineste teltplassen i sørøstspissen, på en måte. Men det er vel kanskje den som er mest populær nå? Eller? Ja, jeg tror nok det. Altså, de fleste kommer jo inn hit, og... Orker ikke å gå ned der? Jeg vet ikke. Hvordan psykologien rundt det er jeg litt usikker på. Men det er i hvert fall den fineste plassen. Der har du en lang sånn odde som går ut i vannet. Ja. Og da har vi viskestyret. Det ble en ny spesial der, og så bare litt sånn raska med nå. Ja. Men så er det jo... Det går jo det samme. Det er sølvfarga spinnere. Har du sånn, eller? Nei. Jeg er usikker på hva jeg... Ta med deg noe sånt, da. Hva jeg kjøpte? Det var en sånn flake i hvert fall. Så er det 2 vekter der. Ja. Ja, men da skal dere få lov til å dra i svømmehallen. Så skal jeg se om du bare prater tull, eller om det er noe i dette. Så det er fisker. Jeg vet at det er fisker. Så... Du har vel bevis også, du? Ja, jeg har det. Det ligger ute på internett, faktisk. Ja, men det var kult at vi fikk til det her, altså. Ja, moro. Ja, men det er perfekt, det. Nydelig. Takk for kaffen. God tur. Takk for... Vi får se om det blir dem, da. Yes, vi snakkes. Det gjør vi. Ha det. Ha det. Er det bare å komme seg av gårde, da? Veldig hyggelig fyr, altså. Det er alltid litt ambivalent å møte folk som du bare har sett på internett. Man vet liksom ikke om... Er du sånn som du framstår, eller er det en act? Enten så er han en jævlig god skuespiller som på avkamera også, eller så er han 100% seg selv. Det kan jeg like. Like folk som er seg selv. Og så får alt annet komme etterpå. Så da er det bare å frese av gårde. Det er jo 40 minutter kjøring fra Mr. Vinge i skauen og opp til der jeg har planer om å parkere. Så bare få unnagjort det, og så er vi midt i marka. Men litt bedre plan enn det jeg hadde når jeg reiste på morgenen i dag. Da var vi endelig i marka. Så vi skal ta utgangspunkt i Sandtjern. Cirka rundt 1 kilometer før vi er der, da. Og så tar vi det bare derfra. Jeg kommer meg frem til Sandtjern. Nå begynner det selvfølgelig å regne.
Jeg er ikke helt sikker på den plassen jeg har, eller som jeg er med nå. Jeg skal titte litt. Eventuelt komme meg litt inn i skogen, hvis det begynner å bøtte ned nå da. Bare sånn for litt le. Så får vi se om det blir sandtjern, eller om det blir et annet sted. Oppe på den kollen her så det veldig fint ut da. Det var i hvert fall mye lunere her. Så klokka 2. Jeg tror kanskje det blir her altså. Hvis det driver og loker rundt inni marka her, så er jo plutselig dagen over. Og planen er jo å fiske litt da. Jeg tror det altså. I hvert fall få opp det ytterteltet, så er det et sted å sitte hvis det begynner å hølge ned noe mer da. Jeg tenker i hvert fall å gjøre klar stanga. Det blir nok å prøve en av de slukene som jeg fikk av Sebastian. Det blir nok å prøve de først. Lilleauren. Jeg fikk vel en 12 gram. Og så fikk jeg en 7 gram. Så da blir det 7 gram. Så får vi se da. Så litt regn gjør jo ingenting. Jeg vet ikke hva jeg driver med, fordi jeg har jo ikke med meg noen ting. Jeg tok ikke med inreachen. Det er sånn klassisk tabbe man egentlig ikke skal gjøre. Nå er det heldigvis litt dekning her da, så det går fint. Og så har jeg jo ikke med meg noe jakke. Jeg tenkte at her blir det fint vær, så det gjør ingenting. Men jeg har med meg ja, men hva faen heter det da? Ullundertøy. Sånn til å sove i, så hvis ting blir litt bløtt, så går det greit. Men det er ikke meldt noe mer her. Så da får rigga opp litt greier her, og så fiske litt da. Gjøre det vi kom for. Og ikke den der GoProen går i vannet nå, så. Det er faktisk litt redd for at den gjør, ass. Det hadde i hvert fall ikke blitt noen god tur. Og som hun sa, du får litt sånn villmarksfølelse uti her. Nei, det blir penere vær. Du ser det der borte. Vi må bytte. Jeg orker ikke å drive med det der twin-greiene. Orker jeg faktisk ikke. Jeg håper det her er et sånt tilfelle av at villmarksgudene tester deg. Det går på kilosen hvis jeg bare holder ut nå. Enten eller så har jeg brukt opp kvota mi her i livet. Det er ikke noe mellomting. Faen, altså. Det er liksom ikke noe som skal være lett i dag. Nå er vi snart oppe og nikker her. Da mater vi deg ut der. Så ser vi. Der baka det jo fisk, faktisk. Bak er jo liksom ikke synonymt med at du får noe. Det hjelper jo på motivasjon. Du burde kaste på bak da.
Nei, siste kastet med spinner, og så må vi bytte igjen. Nå er det i hvert fall bekreftet at det er fisk uti her. Siste med spesialen nå. Når vi satt med fiskeskrinet til Sebastian, så lurte han på om jeg hadde lilleauren. Da kjøpte han noen sånn flake-greier. Så da fikk jeg jo 2 lilleauren av han da. En 7 gram og en 12 gram. Jeg driver og leiter etter den der flaken da, som jeg liksom hadde kjøpt. Hadde ikke det, vet du. Jeg hadde kjøpt lilleauren 7 gram, jeg. Da var jeg jo inne på noe. Great minds think alike og alt det der. Faen, ass. Dement, vet du. Nå gjør den bare narr av meg, vet du. Må flytte oss, altså. Det er jo slitsomt. Det er jo det. Snart så jeg hopper uti og tar den med hendene. Vi lar det hvile litt. Vi skal ikke hvile. Så vi gå litt bare rundt vannet. Kaste oss litt rundt. Like god plan som alt annet. Det er liksom der borte det vaker, ass. Og det plager meg. Men jeg kan jo kaste bort dit, og jeg må ikke ha den fisken, men jeg har jævlig lyst på den. Jeg har liksom ikke med meg noe mark den gangen her, heller. Da kunne jeg jo bare slengt ut en dupp og sitte og drikke øl. Her også var det jo den kremplassen, da. Jeg har foreløpig ikke sett vak noen andre steder enn bort ved camp der. Begynner å bli varm i hvert fall. Tilbake her igjen. Jeg tror vi setter opp stolen, og så må jeg ha et eller annet. Begynner å bli litt hengrig. Det er kun her jeg har sett vak. Det er sånn som er jævlig dumt å gjøre. Sier han. Og fortsetter å gjøre det. Derfor Sebastian ga bort disse, vet du, fordi de ikke funker jo ikke. Tenkte at dette trenger jeg jo ikke å ha. Nei, da blir det vel svart og rød atomsilla da. Vi prøver. Det blir å prøve en svart spinner litt grann.
Siste forsøk, og så erklærer jeg slaget for tapt. Klokka 8:15, så da har jeg gitt et ærlig forsøk. Nei, da tror jeg det blir å krype i teltet. Koke seg noen nudler, da. Nei, nå har det vært en grei tur det her da. Selv om det ikke ble noe fisk, men kan ikke vinne alltid. Jeg skal definitivt tilbake hit. Her tror jeg det er jævlig ålreit når man kan fylle litt bål og litt kaldere i lufta. Jeg ble skikkelig døsinn, jeg. Nei, jeg skal ta litt mat. Da er det natta, tror jeg. God morgen, da. Klokka er 6:30. Sover ganske greit egentlig, altså. Jeg tror jeg skal pakke sammen, og så traske ned til bilen. Åh. Greit å komme seg hjem litt tidlig. Sela på, tror jeg. Greit å ta seg en runde, så ikke ligger igjen noe søppel eller... Tror jeg er good, ja. Det er alltid moro å utforske nye steder, men det var jævlig kult å få dratt innom Sebastian i går og høre litt om området. Det blir et par timer hjem, og så er det vel sikkert ikke lenge til neste tur, tenker jeg. Men dere får ha takk for følget, og så ses vi i neste.